Geir Helgesen og Tjave Bakva. Det hadde faktisk vært veldig bra. Avstemminga ville tatt litt lengre tid enn vanlig, med Tjave som springer omkring i green room og ler den sjuke latteren sin, mens Geir Helgesen har stålkontroll på stemmetala. Da har vi faktisk fått inn stemmene dere fra den tidligere jugoslaviske republikken Makedonia. Og se på dette, se på disse tallene dere, se på dette, dere. Se på disse tallene, se på dette. Dette er spennende tall, se på dette, se på dette. Russland dere, Russland har faktisk fått 4 poeng dere, 4 poeng dere, 4 poeng dere, 4 poeng dere fra den tidligere jugoslaviske republikken Makedonia. Og det er faktisk de første 4 poengene Russland får det i denne finalen. Og det vil være, det betyr faktisk at dette er den dårligste åpningen Russland har hatt siden de debuterte i Grand Prix i 1994. Meget dramatiske tall, men dere, 4 poeng er likevel en fremgang på 2,2% i forhold til kommune- og fylkestingsvalget i 1989.